Klargjøring for feltsøk. Nå ser vi Bjugn travbane i bakgrunnen. Og da oppmøte da det hele startet på torsdag. Første kursasjen da på lørdag.
jeg sånn, nå må ikke si noe de andre på. Nei, det er ikke noe å gi beskjed. Ingen tror jeg som kom da, for jeg hadde byttet. Ja, men jeg... Anja, hvor skulle du egentlig komme i rådtidlig, for at du skulle ut og film? Så du skulle være her før sent, men nå er det jo helt for åtte, sikkert. Anja, hun var hit, og så filmet litt på dagen, og så var hun for film. Kom han her! Thank you.
Takk, neste øvelse, grip. Thank you.